Vi er nå på tur med miljøminister Bård Vegar Solhjell på Sahara Forest Project, som også er et samarbeidsprosjekt som Bellona er inne i. Utrolig fascinerende prosjekt, som altså på basis av solenergi og saltvann klarer å dyrke de agurkplantene som vi har her. You grow this in the middle of the summer in Qatar here, it will burn in no time. Otherwise, you need a lot of water and mist to cover. Og altså på bakgrunnen av sjøvann, så skaper de både ferskvann til plantene og fuktighet i drivhuset, sånn at ideelle vekstforhold. And you can drink it. I can drink it. Yes. Så dette er et prosjekt som på mange måter konkretiserer det vi snakker om i forhandlingene, for i tillegg til den veksten her inne, så har de algeproduksjon utenfor, så dette prosjektet bidrar til netto oppbinding av CO2, uten at det brukes noe annen energi enn solenergi og saltvann. Så denne måten at vi faktisk da kan binde opp netto CO2-utslipp med null energibruk, bortsett fra solenergi. Og det rundt forhandlingene, at det skjer sånne ting, det er jo handling på bakken og realitetene som skal til for at vi kan få gjort noe med klimaproblemet. Også det fascinerende med dette prosjektet, at her er det altså Bellona, som vi jo forbinder med for 20 år siden som miljødemonstrasjoner, nå er gått sammen med kapital og industrien og investerer i dette som er teknologiske løsninger, som kan være løsningene på deler av klimaproblemet.